når vi hviler, så åpner vi oss. Og da kan Gud trå inn med sin kraft og lade våre flate batterier. Da kommer Gud til. Her pleier jeg å sitte når jeg mediterer i en form som heter sentrerende bønn. Jeg tenker at meditasjon kan drives ut fra veldig mange ulike motiver. I dag så ser vi en meditasjonsbevegelse over hele samfunnet, et meditasjonsbehov som ytrer seg i yoga, mindfulness og mange ting, som går inn i helsevesen som behandlingsformen for stress og depresjon. Mennesket trenger rett og slett å finne ro, finne stillhet, være i kontakt med seg selv, være oppmerksomt nærværende. For andre så har meditasjonen en religiøs motivasjon. For meg så er meditasjon en del av min kristne trospraksis. Det handler om fordypning, vil jeg si. Og det handler om utvidelse av troen. Meditasjonen åpner rom i meg, som gjør at jeg kan romme mer. I kontemplasjonen tar vi ferie fra oss selv. Vi prøver å falle helt til ro og sitte i fullstendig passivitet innenfor Guds ansikt, slik at Gud kan komme inn og berøre oss i dypere lag av vår bevissthet. Meditasjonsformen som Areopagos kanskje først og fremst har brakt til Norge, er kristen dypmeditasjon, som er en kombinasjon av østlig zen-meditasjon og karmelittenes meditasjonspraksis. Og jeg tror det er nettopp denne kombinasjonen av dialog og kontemplativ spiritualitet som fascinerer meg, eller som jeg finner i Areopagos, og kanskje bare i Areopagos, så langt.